Vi står her nå på Stuff i Åstunnelen. De holder på med siste salva nå, ca. 1500 kilo. Og i dag så blir det gjennomslag. Det er lett seg ikke undervurdere, tror jeg, betydningen av veien her. Det er det største prosjektet vi har i vår samtid som bygges, og det bygges sammen regionen. Nå får vi en trygg og rask og sikker vei mellom hele Levanger Innherred og Værnes Trondheimsregionen. Nei, det går jo kjempefort med å føre skjema, så vi er jo veldig imponert over det gode arbeidet som gjøres. Greit. Og så er noen ting med å få lov til å skjøte på selve skuddårsdagen, da. Ja, det er det. Det synes vi er veldig artig.